for 10 minutter. Vinner. Ja, vinner. 10 minutter. Vi vinner. 10 minutter. Ja, ok. Det er litt rolig for sekundet. Ja, nå har kamera startet 1 sekund før 10 over. Først er det i løpet av 3,5 minutter. Ja. Det er en god følelse. Bare jeg husker å komme og sjekke loppkupongen min når jeg kommer, det er altså apropos kutting. Men de ringer vel, gjør de ikke det? Men det er litt større for det. Ja, tror du det var til noe annet? Nei, jeg skjønte ikke liksom, for den bare hang der. Nei, det er stadig noe lager. Da har løperne vært ute i snart 11,5 minutter, og det vil si at løpergangen går om 1 minutt. Da er vi spent på om det blir noen tider. Løpergangen ute, for menn. Minutt passert. Det er mye å komme. Det blir ikke mye lotto-spilling for meg. Nei, det ser dårlig ut det da. Her kommer de veldig kjapt når de først kommer. Der har vi først løpet på vei mot mål. Her er det Histalt som kommer der. Og Lista Brikke. Flinkere ikke. Gratulerer med seieren. Ja, vi har tatt deg på kamera, så det er et eller annet feil med tidtagingen, så vi må bare kjøre på kamera her. Det kom ikke noe tider på displayet, dessverre. Kom igjen. Det blir en helsikes jobb, men ok. Ja, bare fortsette. Vi må kjøre videokamera her. Og på egne noteringer i tillegg, men vi har dere på videokamera her så. Kom igjen, Gerhard! Ja, det er bare å fortsette. Vi tar det på videokamera her. Kom igjen. Ja, det går bra. Vi må kjøre videokamera, ettersom tidtakten ikke har. Det er forrige gang, så. Det var langt da. Det var trent til motpakke, eller?
Nordpakke. Må jeg gjøre det? Ja, bare da er det mål, da er det mål, kom igjen, bare fortsett, bare fortsett. Inn på cirka 15, par og 20. Takk, hva er posisjon? Ja, da er det mål, da er det mål. Bare å fortsette, vi har hatt trøbbel med tiltakning her, så det går på videokamera her. Bare fortsette. Får levert brikken til Lasse. Så vi ber dere alle i løpet av kvelden så må dere inn og se på YouTube-videoen som legger opp, sånn at vi kan få hjelp til å kartlegge hvem som er hvem. Grunnbrikkene, vi skulle nesten kjørt rekkefølge på brikkene inn da, men det er det å holde hardt når det blir så tett. Ja, da er vi mål. Følg på. Da er mål, da er mål. Følg på, følg på, følg på. Yes, bare følg på, følg på, følg på. Ja, følg på, følg på, ja. Bare følg på, vi kjører det på videokamera her. Så her blir det nødt til å hjelpe oss med å identifisere hvem som er hvem, fordi at tidtakningen har ikke funket. Da har vi første kvinne i mål på rundt 16.30. Veldig bra jobba. Kom igjen. Der er det mål, der er det mål. Ja. Det er bare å jumpe ute. Vi kommer til å bruke litt tid på resultatene i dag, fordi at det er videokamera som har reddet oss fra et tiltakssystem som ikke funket i dag. Men vi skal klare å ta de vi kjenner på fjesen, og så må dere hjelpe oss med å få ta resten. Kom igjen, kom igjen! Da er det mål. Da er det mål på rett over 17-12. 17-15, 17-16. Målet er på 17-19, ja det går bra. Nei, jeg trenger ikke å gå tilbake, bare følge på, den funker ikke allikevel i dag. Det funker ikke. Kom igjen, inn i målet her på 17-28. Ja, det er målet, det er målet her. Yes, cirka 17-30. Det er i hvert fall 19 grader i vannet, så det er ingen grunn til å være på land for lenge. Kom igjen, kom igjen. Der er mål, ja, der er mål, ja. På cirka 55. Ja, der er mål på rundt 18 minutter. Ja, der er mål, Leon, på 18-12 cirka. Maget inn på cirka 18-15. Ja, nei, det er bare å fortsette på. Virker ikke, vi går på videokamera. Ja, 18-27 sirkus. Brikken leveres til Lasse. Alle må levere tidtakerbrikken til Lasse. Ja, jeg mål på cirka 18.55. Ja, da er jeg mål. Kom igjen, kom igjen. Levere brikken til Lasse. Alle må levere tidtakerbrikken til Lasse. Ja, da er jeg mål på cirka 19.16, cirka 19.17, cirka 19.18. Jeg tror ikke jeg tok med den, jeg så den ikke på veien. Nei, men den har ikke funket i dag, så vi kjører på videokamera. Det vil også bli trekning av tre gavekort mellom alle deltakerne når vi har tatt lagbildet, og alle har kommet i mål. Ja, det er mål på cirka 19.39. Og cirka 19.45. Og cirka 19.48-49. Ja, det holder, den funker ikke allikevel i dag. Vi går på videokamera. Kom her, Liv Berit, direkte fra
Ja, du er målt på cirka 20. Joakim, 1-12, 20, 20, 0-1, og der. Yes, bare fortsett rett fremover. Sogrun på vei inn mot mål på 20-10. Eller 20-10, sier jeg, unnskyld. Det ikke, jeg på litt mer der. Ja, 20, det stemmer vel det. Kom igjen, kom igjen. Ja, da vi målt på cirka 20-35. Og du har målt der, ja, på 20-41, 20-42, 20-43, 20-44. Temperaturen i vannet på 19 grader, så det bare å jumpe ut i. Kom igjen, kom igjen. Da du inne på 20, ja, du inne på 21 cirka. Ja, det går bra. Den har ikke funket i dag, så vi går på videokamera. Ja, det mål på 21-25, 21-27. Kom igjen, Cecilie. Ja, da du mål på 21-33, og Hilde på 21-34. Og da mål på 21-37 og 21-38, sirkus. Leverer brikken til Lasse. Alma får levert brikke til Lasse. Noen som ikke har fått levert brikke. Det er noen som ikke har fått levert tidtak i brikken, som må få levert den til Lasse. Vi har hatt trøbbel med tidtakssystem i dag, så vi har reddet oss på videokamera. Det vil si at det blir slengt opp en video på YouTube, og da trenger vi hjelp av alle dere deltakerne for å få navnet ditt alle. Kom igjen, Vold, Bekk! Ja, 22, 26, 27. Ja, da vi mål på 22, 42. Og 22, 46. Og 22, 49. Ja, da mål, da mål. Kom igjen, Viking Race, og 23-35. 23-35. Leverer brikken til Lasse, ja, det er bra, det er bra. Alle brikkene skal inn til Lasse. Ja, da vi målt på cirka 23-51. Brikke til Lasse, brikke leveres til Lasse. 19 grader, 19 grader. Og til alle som har tatt tida selv, så er det også fint om dere sender inn det, så at vi kan få funnet ut hvem som er hvem på videoen. Men den tida du sa, det var riktig. Ja, tida var jo riktig sånn røffelig. Lett opp bare fra plukka på kamera, sånn røffelig. Men deg kjenner jeg en, så deg er jeg ikke farlig med. Men det er jo alle de andre som jeg ikke er så familiær med. Nei, man kan ikke skille på førlig temperatur eller innvalg i hvert fall, for i dag har vært bra. Det er jo regn i går, regn i morgen, fint vær i dag. Det vi har offret SRM i morgen for å ha fint vær i dag. Ja, men det er vanlig. Ja, og så skal vi ut på Hovedøya på torsdag, så er det også fornøyende med. Ja. Så to av tre dager med bra vær, en dårlig dag. Det er always første regn vi får på onsdag, så vi lever med det.
Ja, som sagt så svikta tidtakersystemet, men vi kjørte da video som backup. Og kjenner ikke jeg fis på alle dere, så vi kommer til å få lagt ut. Vi kommer til å få lagt ut så mange vi klarer, og så må dere hjelpe til med å få putta inn resten. Dere kan sende inn tida selv hvis dere har cirka tid. Og ellers så skal vi få lastet opp YouTube-video. Hvis ikke er mitt... Ja, da er vi mål. Det er bra jobba. På 25.32 cirka. Det var spreke hopper da vi... Jeg så ikke den, men det gikk greit allikevel. Ja, for den funket ikke i dag. Ja, det funker ikke, så du må uansett ha det på kamera. Ja, så det blir... Ja, det er morsomt å få litt sånn opptak. Nei, jeg så ikke den. Hvem er det? Hvem er det? Hvem er det? Ja, ah, det er han. Fanatisk som alltid. Men med Sennarå oppe, er det ikke åpent enda? Det åpner klokka 8 i kveld. Og i kveld? Hvis det har funket, jeg sendte deg en e-post med mys du hadde forlatt programmet. Ja, jeg gir i blei syk, så jeg måtte... Ja. Nei, så hvis det funker da, så skal det gå an. Ja, riktig. Jeg tror det er vanligvis 4 uker i forvei, og det er jo mindre enn det nå, eller? Er det det? Er det 4 uker? Nå er det 5 uker, tror jeg, faktisk. Nei, 4 uker er det vel. Ja, det er... Å, det kommer til, ja, riktig. Ja, vi pleier å slenge opp på kvelden, sånn at de som er med her får sjanse til å melde seg på. Ja, riktig. Etter at de har kommet hjem. Ja, da er det målt på ca. 26.30. Lykke! Så folk stopper det for å gjøre eventuelt den ikke funker. Ja, ja, men jeg ser jo liksom når de har kommet til mål der, så... Vi hadde noen tilsvarende for noen år siden, altså. Da klarte vi å redde inn alt. Men problemet er at jeg kjenner jo ikke fjesballen. Nei, det er det som er problemet. Vi har jo ikke noe nummer for å identifisere folk. Nei. Så det er utfordrende. Man må liksom bare starte med de man kjenner, og så må folk liksom se. Ja, de må på en måte kjenne igjen seg. Jeg laster opp videoen på YouTube. Hvis ikke Emmett klarer å dra et eller annet ut av boksen her, men det... Nei, jeg vet ikke helt hva som skjedde. Nei, kom igjen! Flytt etter siden så folk får komme i mål her. Ja, da er vi målt på 27-24 cirka. Nei, vi har vært ute og badet allerede. Vi vet hva tidlig opp her. Jeg lå ute i sikkert i 10-15 minutter, så det er jo så... Altså, der er det ikke. Fikk varme i 10, eller hva var det? Så plutselig begynte med å ha det som tradisjon og bade alle forskjellige. Ja, ja. Kom igjen. Ja, ja, bra. Ja, det er målt på 27.49 cirka. 27.49 cirka. Man kan se, det er noen som man kan i hvert fall plassere litt på alder. Ja, det er et første spill. Jeg kan tenke meg, det er litt så tidskrevende, men også en litt så morsom utfordring å løse det første spillet. Vi klarte en gang på rett i vers med 81 deltakere. Vi fant ut hvem alle var, bortsett fra en, og han hadde håndkoll-t-skjorte, så han ble bare mistet håndkoll-stafetten i resultatlista. Han meldte seg aldri. Nei, nå har jeg jo e-post til alle, så det hjelper. Det er greit med det EQ-timing-systemet, og da liksom alle, du kan ta ut alle e-postene i liksom bare et kopi, klipp og lim. Det så det er, men så hvorfor det ikke funket i dag, det vet jeg ikke. Er det litt dumt fordi du hadde gledet deg til det? Du sa at det skulle være så bra at jeg gikk rett inn på cup-listen og hele pakka. Ja, ja, det har jo funket bortsett fra første løpet i fjor når vi brukte. Da funket ikke av en eller annen merkelig grunn, og så er dette første gang ikke har funket siden da. Ja, det er dumt. Det er så mye knått her. Du tror det er mye bedre enn meg. Jeg lukter tydeligvis mer siden du har badet. Jeg er for skitten. Dette er nok det beste vervet jeg har hatt her oppe. Ja, på cirka straks over 29. Det var damen uten pistol. Heller litt som trapp og stil. Da blir to sønner. Man har rullet forbi kysten. To. Kom du i mål nå? Nei, jeg løper en gang til. Du løper en gang til, da? Ok. Rolf Nilsen og ei dame. Da blir jo han en litt sånn... Mannen som kom inn, for nå hører jeg meg selv snakke om mannen som kom inn på litt under 20 minutter, har kommet inn for andre gang.
Kom igjen, kom igjen. Bra jobba. Nå er det snart slutt på teipen også, så det er bra at du er akkurat i mål. Kom igjen, kom igjen. Der i mål. Der ja. 20.09 cirka. 20.09 cirka. Ja, altså, hadde vi vært veldig smarte og flinke, så hadde vi lagt alle bitene i rekkefølge på en sånn, men det såpass trang tid. Vi har gjort det på et løp hvor, hvor folk kom i mål på 20-30, da går det litt an. Men her hadde det blitt vanskelig. Jeg ser jo, jeg rekker jo ikke å få bannene før neste kommer. Du ville hatt sjanse det, og da måtte du liksom ha folk inn i en kø. Så, men vi får kutt. Jeg kjenner noen, men langt fra alle, så det blir jo nedpå. Legger opp en video på YouTube, og da bør jo alle kunne se seg selv. Der ligger det mer tid. Det en klokke som går. Den har ikke startet. Den har startet på 8.09. Han ikke har litt presse på 10 minutter. Så de får vi med. Vi finner ut hvem de er. Det er jo et større utfordring. Det er det som blir utfordringen. Men de kan jo møte seg med det. Det blir jo samme buss. Jeg var i venten av Rolf. Ja. Ja, vi minner om at i stedet for å rusle ned til start, så blir det jo trekking og tre gavekort av 500 kroner når vi har tatt lagbildet. Vi venter på siste mann, Rolf Nielsen, som nok er rett bak her. Ja. Takk for takk for dag. Det kommer ut som tider og sånn. Vi satser på det, men det kommer nok en e-post pluss en lenke til en YouTube-video. Skal vi finne ut av det? Ja, vi mener jo at vi trekker... Hva var navnet ditt? Anne-Marie. Ja. Da har vi navnet på deg. Husker det. Det var litt bedre enn i går, og i morgen blir det langt. Jeg minner sist, hvis man går bak og løper etter hver, så var det litt kaldt. Ja, det er såpass tidlig. Det er en del høyere. Så det er ikke å rekne at det skal være med. Nei, i dag.